Takk, president. I dag har vi hatt en debatt der vi har hørt mange særdeles gode og grundige innlegg. Jeg skal derfor begrense meg til noen kommentarer. Som flere har sagt, så er det sånn at vi noen ganger i løpet av en stortingsperiode gjør endringer i Grunnloven. Det er nødvendig. Det ville være underlig om de som skrev Grunnloven i sin tid, hadde forutsett alle de utfordringer dagens samfunn gir oss. Selv om ikke det er et ønske om å til stadighet endre Grunnloven, så er det nødvendig å gjøre endringer. Vi gjør endringer her i salen, og det får vanligvis lite oppmerksomhet. Den debatten vi har i dag har fått en del oppmerksomhet de siste ukene, men har hatt stor oppmerksomhet når grunnlaget ble lagt, og det er bra. Stat-kirkeforliket, som danner grunnlaget for lovendringsforslagene i dag, har hatt stor oppmerksomhet, har gjennomgått et solid politisk arbeid, har vært gjenstand for mange debatter og har også vært fulgt opp etter at avtalen ble skrevet, gjentatte ganger på kirkemøte og i debatter rundt om i relevante forsamlinger og også i media. Ikke minst har jeg opplevd og fått bekreftet at kirken og vårt forhold til kirken betyr mye for mange i dialog med enkeltmennesker som kommer til meg og snakker om det vi nå gjør. Og det er godt å merke, at i det alt vesentlige så er det positive tilbakemeldinger. Det er glede over det som skjer, og det kan være behov for oppklarende spørsmål, men når det er kommet oppklaringer, så er en trygg for at det er riktig det som skjer. Det unike ved disse lovendringene er altså det solide politiske arbeidet som ligger bak, at det er felles enighet og klare mål. Derfor er jeg trygg når vi vedtar disse endringene i dag. Jeg synes det er trygt og godt at et tilnærmet enstemmig storting står bak det, og jeg synes det er trygt og godt at det er formuleringer som er godt forankret i det politiske miljø, i alle partier. Og jeg synes det er trygt og godt at vår solide kristne arv er grunnlaget for det videre arbeid. Og jeg synes at det er trygt og godt at den norske kirke, den evangelisk-lutherske kirke, skal være vår folkekirke. Jeg setter også pris på, og det er naturlig for oss som er politikere, debatt her i salen og på forskjellige arenaer om forskjellige meninger i forhold til de ting vi foretar oss og de saker vi har oppe. Sånn har det også vært i debatten i dag, og det har jeg stor respekt for. Noen vil gå lengre, noen vil gjøre det litt annerledes. Så har det vært skuffende å få en god del av de henvendelsene jeg har fått de siste ukene, som både har hatt en uverdig form, som en ikke burde bli møtt med, og som i hvert fall ikke tjener saken, men ikke minst, fordi at det tyder på stor mangel i kunnskapen om dagens ordning. Det er stadig påstander som er helt uriktige i forhold til dagens ordning, om hvordan for eksempel likebehandlingen av trossamfunnene er, og hvordan dagens kirkestyre er. Det er direkte feil at kristendommen tas ut. Det er jo bare til å lese paragraf 2 og paragraf 16, så ser vi at det fortsatt er solid plantet i det lovverket vi nå vedtar. Staten får et endret forhold til kirken. Det er riktig, og det er viktig. Og for oss som har jobbet med dette, så er vi jo glad for det, fordi at vi mener at det styrker kirken som trossamfunn, og det styrker trossamfunnene i Norge, og det skaper et ryddig forhold til staten. Når det da påstås at kirken avkristnes, så blir det en påstand som, jeg vet ikke helt hvor det kommer ifra, for kirken skal jo heldigvis ha det samme grunnlag og bygge på det samme grunnlag. Så var det fint at Marianne Aasen også rettet opp den misforståelsen som
stadig florerer i e-poster, men også faktisk ble sagt fra talerstolen her i dag. Det ingen som blir født inn som medlemmer i statskirken. Det dåpen som grunnlaget for å bli medlem i Den norske kirke, og slik vil det også være i Den norske kirke fremover i folkekirken. Det viktig å ta på alvor den enkeltes selvstendige rett til tro og livssyn. Av det kommer det også at vi må legge til rette for at de tro- og livssynssamfunn vi forholder oss til og medlemmer av, kan drive sin virksomhet uten at staten skal blande seg inn. I dag gjør vi viktige skritt. Jeg mener dette en god dag for tro og livssyn i Norge. Det en god dag for Kirken, og jeg slutter meg til de som gratulerer Kirken med dagen. Og for meg det en god dag fordi verdigrunnlaget fortsatt klart på plass i Grunnloven. Det kristne verdigrunnlaget som vi tar med oss videre.